Programmet presenteres av Lysakrets Squash, Myrens Sportsenter, Squashbutikken og filmselskapet Best Shot Productions. Ja, hei, velkommen til Myrens Sportsenter. Det er strålende solskinn ute i Oslo, men vi skal bevege oss inndørs. Vi skal se finalen mellom Kim Are Killingberg og Steven London i Grace Cup, denne nasjonale klassen. Og ved min side, Stig Olsen, mange ganger norgesmester i squash. Hva er det vi egentlig skal se her? Vi skal se en såkalt norsk elitefinale. Vi har vært heldige og fått en av kvalifiseringsdeltakerne til å bli igjen og spille denne nasjonale klassen. Steven London fra England. Han har hatt sin toppranking internasjonalt på 130. Jeg har sett den gjennom uken. Han er en solid spiller. Han liker å holde ball i gang. Rask til beins, plukker opp ballet. Kim Are Killingberg, som er den beste norske spilleren for tiden. Han har vært som høyest 160 i verden. Han er en mer spiller med litt mer trykk. Han liker å ha ordentlig fart i ballen. Og fysikken er det ingenting å si på, men vi får se hvor mye han klarer å bevege motstanderen opp og ned i banen. For å møte voksen motstand her i dag, dere ser Killingberg her i oppvarming. Han har base i Nederland, jeg snakket litt med tidligere. Han trener og bor der for å bli bedre i squash, men skal nå opp mot Steven London. Og hvis vi ser på det internasjonale toppnivået i disse PSA-turneringene, hvor de beste er, så selv om man er mange ganger norgesmester i squash, Killingberg, så er det vanskelig å ta dette berømte siste steget som er ganske stort da, for å nå opp internasjonalt. Ja, det vil vi se litt senere også når den PSA-finale på. Det er en kraft og råskap som er, ja, det er veldig krevende. Det er en sport som du på en måte må modnes litt i. Jeg vil si en peak alder er 28-30, alder en langrennsløper. Så det tar litt tid å få tunet kroppen ordentlig inn. Ja, nå skal vi altså se den nasjonale finalen, men etter den her kampen her er ferdig, så skal vi få en liten oppvisningsmatch hvor blant annet du skal spille dubbel og møte, ja, Martin Andresen da, tidligere landslagsspiller i fotball, som ikke bare kan det og bridge, men også en bra scorespiller da, spesielt i dubbel, har jeg forstått. Ja, i dubbel så kan jo du spille litt på medspilleren din. Han kan jo avlaste det litt grann, og da har han og Rikard Larsson, hans kompis, klarte å gjøre en veldig bra figur i dubbel. Det er jo uoffisielt NM i dubbel hver vår, og da har de vunnet de to siste gangene, så har de vunnet NM-titlen. Ja, det er Martin Andresen altså, som sammen med Rikard Larsson skal spille en oppvisningskampen etter den finalen vi nå skal se. Og der møter altså Stig Olsen ved min side og Kasper Harris Pedersen. Og så avsluttes det hele med finalespill da litt senere i dag mellom to egyptere. Og kan du si litt mer om de to vi skal se i finalen, den store finalen senere i dag? Ja, da får vi se to atleter som er utrolig bra trent. De har egyptisk spillestil, det vil si de er liksom feinsmekkere på banen. De varierer spillet opp og ned i tempo, korte, lange baller. Og da får vi også se to forskjellige spilletyper. Vi får se en Megweed som er stor og kraftig og har veldig mye fart. Og så får vi se en litt mer mindre spiller som varierer tempo og bruker mye mer høyden på banen for å spille ut sin motstander. Ja, for den finalen, internasjonale finalen vi skal få se her på TV2 Sportskanalen litt senere i dag, så er det altså to egyptere i finalen, Omar Abdel Megweed og Omar Abdel Aziz, som møter hverandre. Megweed 26 år, Aziz 30, og som du var inne på, Megweed da litt større, og 1,92 på strømplesten og 94 kilo, dekker jo mye rom, og da antar at han er smidig også. Jo, det er det som er litt fascinerende. Han er en veldig stor, hvis du tenker squash-relatert, så er han en stor spiller. Og det er ikke alltid det er fordel, for motstanderen kan jo dra deg veldig dypt ned i banen for å gjøre deg sårbar. Men han er, tross sin store høyde og mye muskulatur, så er han utrolig fleksibel. Vi skal straks starte finalen her mellom Killingberg og Steven London. Dere ser de i oppvarming her, de er straks klare. Og så får du korrigere meg, Stig, hvis jeg tar feil, men nå starter vi altså på en match som er best av fem game, hvor vi kan få en lang match, hvor det blir 3-2, og så
Og så er det poeng da på hver eneste ball. Ja, det er poeng på hver ball. Man spiller til 11. Står det 10 like i et game, så blir det et såkalt tiebreak. Da må man vinne med 2 poeng. Det må de. Det betyr at det kan bli lange game sånn sett, hvis de følger hverandre som skygger hele veien. Og hvis du ser litt på disse kampene her, erfaringsmessig, hvor lang tid tar en sånn kamp? Nei, på internasjonalt nivå så er en gjennomsnittsmatch det 40 minutter. Tar du norsk elitenivå så ligger det omtrent på det samme. For det som er i en skårskamp, det er en oppbyggende fase der de føler litt på hverandre. Og da er det om å gjøre å holde ball i spill og gjøre minst mulig feil. Så første game er ofte det lengste game. Og så blir det mer og mer variasjon i spillet utover i matchen. Nå kjenner du Killingberg godt, og så har du sett Steven London nå som du var inne på å spille her i Vita. Så hva tror du før det braker løs her? Er det et favorittstempel på London? Ja, det er det. Han har litt mer variasjon i spillet sitt. Han dekker banen veldig bra og gir seg selv masse valgmuligheter. Killingberg, han er så langt i turneringen, så han har vært litt, litt treg i starten. Litt startvansker, men så har han klart å variere mer og mer ut i kampen. Om han har vært litt nervøs eller noe sånt, det har jeg ikke fått klarhet i. Jeg har også vært innom dette med gamene, hvor lange de er. Først måtte 11 altså, må vinne med 2 poeng, hvis ikke så blir det en slags tiebreak. Hvor du går videre og du må vinne med 2. Og så har du disse strekene i banen her, og på serven så må de altså over den gule streken, altså strek nummer 2, dere så det i bildet, må over der på serven. Men etter det, Stig, da er det så å si fritt fram i alle vegger, bare du ikke går over den øverste gule streken, og så er det maks ett sprett da. Ja. Man kan jo hele tiden ta ball på volley. Når serven går, man står og server for eksempel fra høyre over servelingen over diagonalt til på venstresiden. Når den serven er riktig, så må ball være i spill over den nederste gule streken, som kalles tinne, og innenfor den øverste begrensningen. Og da kan de også velge da hvilken side de starter å serve på. Da må de ha det ene bein inn i den ene rubrikken, og så kan de bevege seg da inn mot denne såkalte T-en i midten, da, som er en sentral posisjon, stå midt i banen for å dekke mest mulig rom. Ja, det ser vi hele tiden, at det er liksom kampen om T-en. All bevegelsesmønster, det tilsier at du kommer tilbake inn til T-en for å kunne dekke hele banen. Og så skal du også avgjøre en som begynner å serve, og hvordan gjør de det? Nei, det er rett og slett bare en loddtrekning. Man spinner racketen. Vi har gitt motstanderen som regel et valg. Og så spinner vi racketen, og så ser man hvem som vinner den loddtrekningen. I squash på dette nivået her, så er ikke det så fordel å ha serve. Det er viktig å serve godt for å ikke bli angripet på første ball, men de er så gode på servemottak og sånt, så det er ikke noe spesiell fordel å ha serve. Så er det sikkert mange der hjemme som lurer på, når begge spillerne vil inn til denne berømte T-en i midten av banen, så kan de fort komme i veien for hverandre, og hva skjer da? Ja, det er jo en såkalt gentleman-sport. Du har rett til fri adgang til den ballen du skal til, men du har også plikt å flytte deg vekk fra banen, din egen ball. Men det blir jo en del konflikter, og spesielt litt ut i kampen når spillerne begynner å bli slitne, og det er litt vanskelig å få flyttet seg vekk. Og da har vi en dommer som avgjør om det blir omspill, eller om du får et poeng imot det. Har de snurret rekkerten altså for hvem som starter å serve? Det så ut som det ble Steven London som starter det hele. Spillerne varmet opp altså, er straks klare til å ta fatt på denne finalen. Ja, det var Steven som vant den loddtrekningen, og da har de inntil 90 sekunder nå før selve matchen begynner. De kan sjekke utstyret sitt, drikke litt vann, og så skal de være klar. Da ser vi publikum. Vi venter spent da på at det hele braker løs. Det vil nok komme enda flere da, når den internasjonale finalen går av stabelen etterpå.
Men nå først altså, Kim Are Killingberg mot Steven London. Blitt 27 år gammel altså Killingberg, og møter Steven London, 26, fra England. På denne PSA-rankingen da, Stig, så ligger London på som nummer 143. Killingberg nede på 239. Nå gjør vi oss klare til å starte. Nå er det allerede en liten diskusjon. Dommeren fikk ikke helt med seg at Steven London traff Kim Are i svingen sin, og da blir det en lett ball. Det blir omspill på den ballen. Nå ser vi ballvekslingen går opp og ned på bekkensiden. Begge to er jo høyrehent spillere. Og da er det en fordel å holde ballen litt på sin bekkenside. Ja, vi ser de drar den på bekkensiden gang etter gang. Prøver ikke diagonalen også å krosse over. Det er kanskje vanskelig teknisk utført også. Ja, det er litt risiko med krossballer. Nå er jo de til å begynne med i matchen veldig pigge i beina. Og da vil de prøve å avbryte disse krossballene på volley. Det som kjennetegner begynnelsen på en squashkamp, det er at de vil føle litt på hverandre. Da er det viktig å holde ball i spill og unngå å gjøre enkle feil. Ja. Der fikk Kim Are inn en veldig god boast. En boast er et slag via sideveggen mot frontveggen. Ja, flott veksling der. Mange frem og tilbake. Steven London litt heldig. Han treffer veggen og får en litt sånn feiltreff på racketen. Men ball holdt jo seg akkurat inne og var hårfint god. Ser vi disse ballvekslingene frem og tilbake? Hvis vi ser på badminton og tennis, hvor mye kortere såkalt rallies, da, hvor mange kan det være oppe i scores? Nei, vi har hatt noe denne uken har vi hatt rally på 50-60 slag. Så det kan gå noen minutter en sånn ballveksling. Det er jo litt av det som er, det krever mye kondisjon, utholdenhet, muskulatur som er rask responsiv, men også at du klarer å holde det oppe i en kamp, kan jo være halvandet time. Det er ikke uvanlig det. Her er sporten for å forbrenne kalorier. Absolutt. Fortsatt nå så føler de litt på hverandre. Det er forholdsvis lav tempo. De tester hverandre ut litt bak i banen. Treen til London altså. Her i føringen her, London, tatt et ørlite grep på denne matchen. Ja, der på den ballvekslingen der så slår Kim Are bare litt for tett inntil seg. London står rett bak og får dermed poeng. Da sperrer Killingberg ballbanen mot frontveggen såpass mye at han hindrer London i det slaget.
Ja, flott av Killingberg der. Det var et veldig, veldig fint rally der de hadde litt trykk på hverandre til å begynne med. Og da fikk Kim Arin en superbra bowstyle. Men nå ser du allerede, nå begynner de å variere litt mer. Det betyr at de føler at de kan dekke litt overraskende baller, at de allerede kom godt inn I kampen. Lingberg med serven, jobbet seg inn her, 4-4. Og der så vi et eksempel, han når ikke frem der, blir hindret i banen sin. Helt riktig, der blir han hindret I å komme forbi motstanderen til balen. Skal du få omspill der, skal du få såkalt lett, så må du ha en reell sjanse til å rekke den balen. Litt sånn taktisk svagt av London. Han angriper det foran hjørnet litt for tidlig og gir da hele presset over til Kim Are, som utnytter det maksimalt. Ser vi Killingberg er uenig I et eller annet. Ser litt hoppet ut. Det var litt forveksling med hvilke sider han skal serve fra. Det sånn at han servet på 4-4 fra høyre nettopp, så vant han ballvekslingen automatisk da, så må han bytte side til bekkensiden og serve på 5-4. Men jeg synes det så langt, så har Kim Are kommet I gang med matchen mye bedre enn jeg har sett den tidligere I uke. Så det betyr at han må føle seg veldig, veldig bra I dag. Tydelig tent I denne finalen, viser frem på hjemmebane også, Killingberg. Flotte ballvekslinger hele veien her. Ja da, da har det poenget også, Killingberg. Det jo klart for gutter å spille på en sånn TV-bane som dette, det ikke hverdagskost, selv på deres nivå. Sånn glassbane, det blir satt opp til de største turneringene, som en 8-10 turneringer I året på verdensbasis. Da ser vi disse backhand-rallyene da, samme side hele veien. Her det om å gjøre lime ball, jo tettere til veggen, jo bedre. Og der fikk vi en såkalt lett. Ja, der det, kommer de for tett opp I hverandre. Killingberg får ikke slått på ballen, og da blir det en lett ball. Det ser vi helt klart her. Da går den igjen fra Killingberg. Stig. Ja, den ser veldig god ut. Det jo av og til spørsmål om ball nede, for det kan av og til være vanskelig å se om ball akkurat var nede eller ikke. Men den ballen var veldig god. Han var han I støtet, foran nå Killingberg med 8-4, har taket på dette gamet her. Ja, og nå mener Steven at Steven London at den ball var nede. Men jeg, herfra vi sitter litt høyt, så det veldig vanskelig å se. Den så helt god ut. Laget en litt annen lyd enn vanlig, så jeg litt I tvil om den var god.
Jeg ser for meg, Stig, dette her, her kan det bli temperatur. Jeg tenker på det øverste nivået med mange sånn halvveis tvilsomme dueller og hvor man ikke kommer frem og uenighet med dommer og så videre. Ja, absolutt. Så det har vært under turneringen nå, så har det vært veldig mange tøffe kamper fra, som har vært vanskelig å dømme på. Så til semifinalen i går så stilte vi med to såkalt gulvmarkører som også kan se om ball spretter to ganger eller om man faktisk er nede når ball treffer frontveggen. Foran nå med 9-4. Nærmer seg en seier i dette første game nå, Kim Are Killingberg. Har gameball her, Killingberg. Man kan få en strålende start på denne matchen her i nasjonale finale. Der tørde Steven London også angripe hjørnet litt mer. De foregående droppene hans fremme foran hjørnet har vært litt for passive. Via veggen der altså. Og så svarte jo Steven London med en veldig bra lob, nok en lob der. Det er det riktige slaget å ta når du er veldig presset frem i hjørnet. Alt annet er litt risikabelt da. Ja, godt spill igjen av London. Han ser nesten det første gamet forsvinner, men han biter seg fast. 10-6. Hvis du ser på repetisjonen der, så er det jo veldig bra volley. Der mener dommeren at Kim Are er litt for langt vekke. Han gir liksom ikke full gass for å rekke den ballen, og da får du ikke omspill på den ballen. 10-7 nå altså. Spiser poeng her, Steven London. Trenger denne siste ballen av Killingberg for å ta dette første game igjen. Ja da, det gjør han også, Stig, og det er, jeg må si, det er imponerende. Startet litt grann tregt, og så kommer han som en rakett, og så har han, skal vi si, en grei kontroll etter hvert på dette første gamet. Ja, litt overraskende, for det er helt motsatt av hva han har levert tidligere i uken. Nå har han liksom gått litt lengre frem i banen og tør å gjøre slagene sine. Tidligere i uken så har han vært litt mer reservert. Ja, flott start, altså. Men det svinger fort her, må være på tå og hev, Killingberg, og møter jo da en antatt bedre motstander, men det behøver jo ikke bety all verden det. Og så bare minne om for nye som har kommet til. Vi er altså midt inne i finalen, i den nasjonale finalen, i denne squash-turneringen i Myren Sportsenter. Og ved min side da, Stig Olsen, tidligere Norgesmester i squash. Og vi skal også vise dere flere kamper. Vi skal vise dere en oppvisningskamp etter den her. Det er bare å henge med hele veien. Og så avslutter vi med den, ja, skal vi si, den internasjonale PSA-finalen litt senere i dag mellom to svært gode egyptiske spillere. Kan du si litt om de som skal spille den internasjonale finalen? Jeg var litt innom den tidligere også, men Omar Abdel Meguid altså, mot Omar Abdel Aziz. Meguid med seier nå nylig i PSA-turnering i Egypt. Nei, unnskyld, det var Kuwait. Så har han flere andre titler, også to andre titler i 2013. Han skal opp mot en litt mer rutinert Aziz. Det blir spennende. Aziz og Meguid har møtt hverandre en gang før de, og da vant Aziz. Nå er vi tilbake i 2011, og se om det blir en revansje for Meguid, i det vi straks tar fatt på det andre gamet her. Da ser vi Kibare starte andre game. Det er den som vinner foregående game, så får lov til å starte det nye gamet.
Han rekker ikke frem der, Killingberg. 1-0 til London. Det er det hvis du spiller en crossball, litt for svak crossball, så gir du hele overtaket til, til motstanderen din. Ja, så var du var innom det. Alle fikk det med seg, men han starter altså med serven i det andre gamet, Killingberg, fordi han vant det første gamet. Stemmer. Så er det valgfri side, hvilke side du begynner fra. Er det to høyre hentespillere, så velger du ofte å serve fra høyre over til venstre, altså motstanderens bekkenside. London bedre i gang her i dette andre gamet. Ballen der fra Killingberg går over den øverste linja. I selve spillet altså, må man holde seg innenfor gule linjen, den nederste der som dere ser, over den, og så på sideveggene og i front der, så må det være under de gule linjene. Bra. Nok en gang så kontrar Kimare litt grann. En litt svag ball fra London igjen, fortsatt på forhåndssiden, og så er Kim Are kjapt inn og avgjør det med en hard lav cross. To er nå, nå under 2-0. Du ser han, Steven London, han liker å bruke den forhånden sin og spille kort. Så der må Kinare være litt mer på vakt. Han kan ikke tillate seg for enkelt press i ball. Ja, treffer vel... han treffer streken der, gjør han ikke det? Jo, den er nede. Så det var ganske enkelt å se. Ja, det er et glimrende spill. Se der, Kimari Killingberg, hvordan han varierer. Det er imponert. Får vi det lange, vi får de korte, vi får noen dropper, og så er det flott poengstig. Ja, det er det som er litt gøy, at du plutselig fra å ha det oppbyggende spillet bak, så kan du da få den kjappe vekslingen fremme. Som er jo det som gjør det litt sånn publikumsvennlig da, at det er litt artig å se masse fart. Ostetan i platen. Men jeg synes nå, for en litt sånn treg start av Kimare, så har han steppet opp litt nå og trykket litt mer til ball. Se litt på forehand-teknikken til Killingberg, hvordan han er ganske, skal vi si, stiv i høyrearmen sin i det han slår. Er det spesielt kjennetegn ved Killingberg kontra andre? Ja, han har litt sånn stiv og kantet svingteknikk. Men så lenge han opprettholder tempoet sitt, så klarer han å slå ganske bra press, og det er vanskelig å se hvor han skal slå ballen. Nå er det litt diskusjon om dette, hvor mye Kimare sto i veien for Steven London. Men jeg synes det var helt klart lett. En fin ballveksling.
Vi er inne på det, vært innom dette med lett og så videre. Er det noe, helt tatt noen begrensninger der, hvor mange ganger og så videre? Nei, det skjer obstruksjon. Det kan komme veldig mange situasjoner etter hverandre, og så kan det gå lang tid med, til neste situasjon igjen. Når det går såpass fort, og det er vanskelig å få med seg alle tingene, så har de på store turneringer, så har de også koblet inn noe at du kan ha et sånn video-review. At du kan overprøve dommerens beslutning og se den, da er det en fjerde dommer som ser dette på repetisjon og avgjør da om det var riktig call som var gjort. Når vi snakker om lett og dommeravgjørelser, så må vi da nevne at det er Amir Dadd, Bærum Sportsklubb, som er dagens hoveddommer. Så er han nevnt også. Han er viktig der, han også. Ja, absolutt. En dommer skal jo ivareta sikkerheten til spillerne først og fremst. Og selvfølgelig holde orden på hva stillingen er og hvilke side de skal serve fra. Og er det betraktelig høyere tempo i dette gamet her enn innledningsvis? Ja, det er flott det av London. Velger en litt kortere variant. Det blir vanskelig for Killingberg å komme frem og nå den. Har grepet på dette andre gamet. Så setter Steven Loddon den droppen sin litt for høyt. Så litt bedre timing av Kimare der, så kunne han avgjort den ball direkte med en hard lav cross. Så der er Loddon litt heldig at han slipper unna. Der slår Kimare midt i front sidevegg, og ball spretter ut i banen. Og det er i mine øyne også en klar stroke. Da hindrer han London i å slå ball på volley direkte mot frontveggen. Og da er det poeng. Da sier dommeren stroke, og så er det 8-4 til London. Jeg er ikke helt enig i det, Killingberg. Ja, ser litt oppgitt ut nå i dette andre game, i det London nærmer seg en gameseier. Ja, det er en tilsvarende situasjon som var på forhånd, men London var litt mer reservert der, så da var det ikke så klart at det ville være en stroke. Flott rally, men så går vel den nedenfor. Nytt poeng til London. Hva er det Killingberg mener nå? Kimare mener nå at den ene ball som London tok var nede, men alle baller i dette rallyet så helt greit ut. Når vi ser på repetisjonen her, er det den crossen til Kimare som går ned. Man ser opp mot dommer Amir Dadd. Får ikke noe gehør. Misser Kimari konsentrasjonen litt, og så booster han den banen lett ned. Det er litt unødvendig. Nå er det gameball til London. Kan han utligne til 1-1 i game? 10-4 altså til London. Nede. Ja, nede, ja. Da blir det gameseier til London. Det står 1-1, men vi så en Kimari Killingberg som har mistet kanskje litt av konsentrasjonen. Du nevnte det så vidt. Han så litt småirritert ut. Var et par dommeravgjørelser der og var ikke helt med. Og så gikk det på ingen måte hans vei. Og Steve London hadde bra kontroll på dette gamet etter hvert. Ja, spesielt jeg synes i begynnelsen så av hele gamet så var han litt sånn reservert. Han hadde ikke det samme trykket. Så klarte han å steppe opp litt, men så mistet han konsentrasjonen og litt av flyten på slutten igjen. Kan du si noe om disse pausene også, i forhold til hvor lenge de skal være borte, og når de skal være tilbake på banen igjen? Ja, etter hvert game, det kan jo gå inn til 5 gamer nå, så er det 90 sekunders pause i denne nasjonale norske eliteklassen.
Kommer vi over til PSA-kampen etterpå, så har de 2 minutters pause mellom hvert game. Han går også ut for å få en ørliten break og få litt påfyll av væske også, før de tar fatt på dette tredje gamet. For nye som har kommet til er den nasjonale finalen i denne squash-turneringen. Myrens sportsenter, Kim Mark Killingberg og Steven London som spiller mot hverandre. Det står 1-1 i game. Nå sier dommeren at det er 15 sekunder igjen, og da må spillerne begynne å gå mot banen. Når det er tid, så skal de stå klar til å serve. Og sanksjonene stiger hvis de ikke er tilbake til tida. Det er sanksjoner for det. Du kan få advarsel og bli bedt om å holde tiden. Men det er mer hvis du har en spiller som typisk merker at han drar ut tiden. Så kan det, er det mer i de sammenhengene det. De også spiller på glassbane, så det er ikke alle plasser som har en sånn temperatur som vi har her i dag. Vi er jo kanskje litt ekstra varmt nå i det fine været. Også her inne. Og da trenger ikke de å varme opp ball så mye som de trenger på andre plasser. Da har de kanskje en halvt minutt, 45 sekunder der de faktisk må få litt varme i ball igjen. London gjør seg klar, Amante for gamet, og skal han begynne å serve i game nummer 3, så blir det viktig nå for Killingberg å bare riste av seg den litt negative trenden han var inne i det andre gamet, og så nullstill og starte på nytt her for å henge med. Slå backhand her, hele veien begge to. Der får vi en cross. Det er ikke bare heldig, han treffer helt bak i baknikken. Han treffer altså bakveggen der bakveggen møter gulvet og ballflater helt ut. Da blir det vanskelig for London å gjøre noe som helst. Foran her altså med 1-0. Ser det ut som Kim Ahr er litt mer innstillt på å holde ball i spill. Og det trenger han for å få den fine flyten som han hadde i første. Han tar det poeng også. Han er under den gule linja. 2-0. Der slår han en god dropp, volley-dropp. Der ser vi den spretter ut 2 ganger før London klarer å ta den. Dette rallyet her kan vi tydelig se bevegelsesmønsteret rundt midten av banen til posisjon. At det er veldig fin flyt inn mot midten hele tiden, at de dekker neste slag. Ja, beveger seg inn mot denne T-en i midten av banen for å posisjonere seg for neste slag. Da er man sentralt i banen og kan enklere komme frem og dekke de forskjellige stedene på banen. Man ikke blir stående i et hjørne. Da blir det veldig slitsomt hvis du får en ball helt i motsatt retning, for eksempel en drop da. Ja, det er det. Og så er jo det et aspekt her at du må prøve for å dra motstanderen lengst mulig vekk fra din egen ball, så må du prøve å skjule slaget ditt. Det vil si at med en liten kroppsfilter så viser du kanskje at du slår ball i en retning, men du slår ball i motsatt retning. Tilbake der som matchen startet, at de prøver å komme inn igjen med å holde ballen dypt i banen. Viktig her å holde intensiteten oppe nå og ikke gjøre noen feil i denne fasen. Ja, veldig bra dropp.
litt svak crosslob fra King Are der, og gir muligheten da til Steven London å komme inn og bare legge den kort. Han når ikke ordentlig frem, får første poeng i dette gamet her, og første poenget sitt, Steven London. Ja, henter den fint Killingberg, men så kommer den korte der, og da rekker han ikke fram. Bra, skal vi si, kontra Steven London. Ja, for der ser han, der slår han en veldig god lengde på forhåndssiden, som man ser at Kim Are tidlig må boaste på. Og da kan han bare angripe den veldig raskt fremme hjørnet, og da tar all tiden vekk fra Kim Are. Den bare var nede, spretter to ganger. Og nå synes jeg, Steven London, nå er han litt tøffere i det forhåndgjørende som jeg nevnte tidligere, at nå tør han å gå på litt mer. Og det må han fortsette med, skal han vinne denne kampen. Han har jobbet seg inn igjen, og det står 3-3. Hadde initiativet var foran her, norske hjemmehåpet. Nå får han kjørt seg litt, og se hvordan han responderer på det her. Ser vi hvor kjapt de er på disse korte ballene. Så det er om å gjøre spillet litt i rett tid, eller så får du veldig press imot. Ja, nå er det imponerende spillet her. Det bare varer og varer. Jeg har ikke satt akkurat og tenkte på om jeg hadde sett noen svakhetstegn hos spillerne. Det er ingen svakhetstegn. De ser fortsatt like sterke ut. Det er morsomt å se på. Hvem er det som går seieren ut av den her, man tror? Står 3-3. Sånne ballvekslinger, så dette kan være avgjørende for hele matchbildet. Gir en liten psykologisk opptur kanskje, og en liten knekk for motstanderen. Spiller og spiller og spiller. Varierer de fint med å avbryte hverandre på volley. Litt unøyaktig fra Kim Are der, og slår ballen midt ut på seg selv. Og da blir det poeng, altså stroke til Steven London i den situasjonen. Ingen protester heller? Nei, den var klar. Han var veldig irritert på seg selv der. Det var et dårlig slag. Jeg snakket litt med Kim Are her etter semifinalen i går. Det er at han må prøve å steppe litt mer opp i banen og være litt tøffere, gå på ballen. Og det har han absolutt gjort i dag. Så er det et par raske poeng her til London. Det var jo akkurat det vi nevnte i sted, at den ballvekslingen på en måte var litt viktig. Så nå mistet Kim Are litt grann konsentrasjon og trykket sitt. Så det er ganske typisk i et game vi ser nå, at det er liksom jevnt i et stykke, og så kommer det noen situasjoner, og da er det lett å miste konsentrasjon litt grann. Da er det viktig nå for han at du begynner å bygge opp igjen. Holde bare litt i spill. Nå treffer den linja. Ja. Han var litt heldig på forhåndssiden at den første ballposten ikke gikk ned, for da traff han helt inn til glasset. Men ballen var rett over tinnet.
ser jeg tendens til at Steven London kommer litt mer frem og styrer og har tatt mer tak i matchen. Da får han nå med 8-3 og har stødig kurs mot seier i dette tredje gamet. Da vil han være foran 2-1. En kritisk fase for Killingberg, synes jeg. Ja. Nå må du svare, og du må henge med. Jeg kjørte han en veldig fin dropp helt bak fra banen, som var litt overraskende på London, og da var det en veldig god vinnerball. Bra dropp. Igjen så gir han fra seg initiativet. Kim-Marie gir fra seg initiativet litt for tidlig med den litt svake crossen. På det nivået her, så er det er tapt ball. Ja, den er flott. Den er fin. Meget bra. Mm-hmm. 10-5. Han skal litt til om du får noe ut av det game her, i hvert fall i forhold til å hente det hjem, men se om avslutningen er litt bedre. Da klarer han å serve ut der, så da taper han det gamet. Gjør det 11-5 i favor Steven London, som er foran nå med 2-1 i game-vinner han det neste, så er han vinner av denne finalen. Norske Åpen, han må bare slå tilbake. Bruke disse 90 sekunder han har til å løfte seg opp igjen mentalt. Få seg en liten pause, og så komme ut på her og gi Steven London en skikkelig fight. Det så bra ut da etter det første gamet her. Ja, han må nullstille nå, og så må han komme inn, og så må han bestemme seg. For nå var han litt sånn vakle, han var liksom ikke ordentlig dedikert på det han skulle gjøre. Så vi har sett gode tendenser her, veldig bra spill, men så har vi også sett nå at det kan lett skifte litt. Må jo si dette nivået her, det går fort og det er bra, men hvor langt er det egentlig opp til helt i toppen her, Gauthier og de andre storspillerne? Nei, det kommer vi til å se etterpå nå. Sånn som vi sitter og ser nå, så er jo det et veldig bra spill og variasjon, og vi ser at de er raske og plukker masse baller. Men når vi kommer til nivået 20, 30, 40 i verden som vi skal se etterpå, så er det mye raskere spill. De dekker banen mye raskere, de angriper mye mer, så det er noen divisjoner over dette. Så er ikke tradisjonen i Norge heller, for å korrigere meg hvis jeg tar feil, men ikke like lange som i enkelte andre land? Nei, det er det ikke. Vår sport kom vel til Norge helt på slutten av 70-tallet. I Sverige, vårt naboland, så kom det på 40-tallet. Så sånn tidsmessig så ligger vi litt grann bak. Så er det ikke bare heller å bli en topp internasjonal spiller i squash, som økonomisk fundament ligger der også, så du kan satse på sporten på heltid og drive med det for å bli bedre og bedre, og gjerne også flytte på deg kanskje for å komme til et enda bedre treningsmiljø. Ja, det stemmer. Det er veldig bra treningsmiljø i flere plasser i England. I Nederland, der som Amsterdam, der som Kim-Are bor, der er det også veldig bra muligheter. Trene sammen med mange oppe i verdenseliten. Her i gang er nå med det fjerde gamet. Dette her blir spennende. Og det får en god start her da. Nå er det Steven London som skal fortsette. Der mener Kim-Are at Steven London er litt for passiv. Og da burde det være en no-let, mener han. Men det ble omspill denne gangen. Ja, mener han en stroke? Nei, han mente det at han hindret han såpass mye. Og Steven London var såpass langt fra ballen at han ikke ville rekke ballen. Skal du få omspill, så må du ha en viss sjanse på å rekke ballen. Det er igjen litt vanskelig situasjon. Ball går midt i banen. Ball bør være litt lengre ut på sidene for å unngå sånn kalde farefullt spill da. Men Steven London var litt for passiv der, så da ble det bare lett omspill. Hadde han vært litt mer offensiv, så hadde han nok fått poeng akkurat på den situasjonen. Flott nede begge to. Vi ser flere baller som ser tapt ut, hvor de er langt, langt nede og fremme. Klarer å hente opp ballen. Ser ut som det er en topp ballveksling. Han klarer å hente de utroligste baller.
Oi, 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 den er bra. Der kommer en typisk sånn dragning. Der viser han at han skal slå en kort ball i bekkenhjørnet, venstrehjørnet sitt, men så flikker han bare over. Da har han sendt Kimare mot venstresiden, mens han slår mot høyre. Hører litt grann frustrasjon her ute og går, kan det se ut som. Prøv å legge det vekk nå, konse ordentlig. Klarer å henge med i matchen. Det er vel tegn i kampen som tyder på da, at vi kan gå mot en 3-1-seier til Steven London. Vi skal spille dette gamet selvfølgelig, men sliter nå det norske håpet. Ja, det var som vi snakket om på 3-3 i tredje game. Så sa vi at dette kan være avgjørende ballveksling, og det viste seg at det var ganske avgjørende for matchbildet, i hvert fall så langt. Ja, det kunne nesten se ut som han fikk seg en liten knekk etter den lange, lange vekslingen. Ligger under 3-0 her nå. Der er han veldig heldig. Steven London kunne bare lagt en høy, rolig ball, men slo ball rett tilbake inn til Kimare. Fin lob det. Ja, skaffer seg bedre tid og rom der. Vi kjører den lobben. Han er litt ute. Og så ja, blir det vel London-poeng. Ja, han er uheldig der. Sjanser litt på den boosten, og den går akkurat i toppen av tinnet. Så han har mistet litt av momentet sitt, Kimare, nå. Gjør enkle feil, og da er du litt off. Da vinner han den med en fin dropp, og da er stillingen 1-5. Så skal han ha noen sjanser nå, så må han ta noen poeng nå. Svagt av London der. Ja, det var nesten en for enkel ball, så han skulle bare sitte i motsatt hjørne, og så var han litt ukonsentrert. Så det er ikke så ofte du ser. 5-2 nå til London. Kimare Killingberg, nå må du plukke poeng. Da er det litt clinch på midten, og Kimare misser racketen sin på vei forbi London, og da blir det en lett situasjon og omspill. Og da er det Kimare har serven på 2-5. Veldig bra, der er han litt mer bestemt, og da setter han den akkurat over tinnet. Gutta svetter jo litt grann under kampen, og da kan det være plasser på banen som får litt mer svette enn andre, og da kan det bli litt glatte. Det var en klar stråk. Kimare slår ball litt for tett inn til seg. London står klar rett bak og kan ikke slå på ball. Da er det stråk. Poeng til London. Dommer Amir Dad har bra kontroll han på denne matchen. Ja. 6-3 til Steven London. Han nærmer seg noe her nå. Da ville han ikke nådd frem, uansett. Nei, og det er veldig sånn fairspilt kamp. Det har vært litt sånn diskusjoner og situasjoner, men alt i alt så er dette veldig fin spilt. Det er det. Han så ut som han tok seg en liten kunstpause der, Killingberg. Han gjør liksom en liten slagfinte der først, og så holder han, og så kommer slaget etterpå. Da misser Steven London litt av løpsmomentet sitt, og kommer aldri i posisjon til å begynne å løpe på den ballen. Thank you.
Nei. Klarer ikke å returnere den. Nei, det er en enkel hånd. Veldig dyp, fin ball, crossball, som med den farten, det var en rolig ball, så stoppet ball helt opp bak hjørnet. Veldig vanskelig å få tak i. Ja, vi så det der, var nede i hjørnet, prøvde å hente den med backhanden sin. Der spiller Kim Are en veldig bra bounce først, men London ser den, så han kan kontra og spille en drop. Men Kim Are følger den ballen ganske bra opp. Der kommer bounce-en, droppen, og Kim Are er jo på vei til å ta den ballen, og dermed blir det en obstruksjon, og han får lett på ballen om igjen spill. 8-4 nå til Steven London. 2-1 i game også, altså til London er på vei mot en... Seier her i finalen. Han ville ikke... Ville han rukket den da? Ja, det er akkurat det som var spørsmålet. Det satt jeg og tenkte på nå. Nå spiller jo Kim Are en veldig fin boast, som Steven London så vidt får tak i. Legger han opp som en lob. Kim Are angriper den på volley. Og da legger han ball opp. Kim Are tar den kjapt, og det er selvforskyldt. Det er Steven London selvforskyldt fra hans side, og da er det no lett på den ballen. Ja, ser veldig, grei ut den. Ja, veldig bra dommeravgjørelse av Amir Dade. Det er en god lengde, så fikk en liten feilsprett bak hjørnet, tror jeg. Så vi ser her. Ja, en liten feilsprett der, så Steven London feilberente den litt. Det er gøy å se der. Jobber seg sakte, men sikkert inn på Steven London. Han er foran 8-6 her nå, så veldig mørkt ut en stund, men han tar han ned poenget her, så er han nesten asjur. Du kan jo se at det er veldig mentalt rundt spillet, at du må... Holde trykket opp og ha troen på deg selv hele tiden, og holde ball i gang. Ja, det er flott spilt av Landon. Der kommer en kortere variant, da får han problemer og kommer frem og rekker den ballen. Ja, han setter ballvekslingen ganske fint opp, og så får han Kim Are til å krosse der, og så kan han legge ball rett ned. Landon med serven kan skaffe seg matchball her nå. Bra det. Mare Killingberg. Der hadde Killingberg en superbra dropp som Steven London så vidt rakk, og så klarte han å komme inn og gi en nådestøtte med en hard volley lengde. Spiller han litt mer med selvtillit igjen, for nå varierer han litt mer. Litt mer på en trygg måte. Kjører man dere rett frem her på backhand begge to. Se om det kommer en forandring her. Der kom den. En kort variant. Farlig ball. Det er ikke bare litt heldig. Der slår han litt for dårlig. Det kunne fort blitt et poeng til London der. Men bare får han med poeng her nå, London. Bra. Veldig bra. Der er det London som er litt sløv med en svag crossball, men Kim Are desto mer sharp og legger den helt perfekt ned i hjørnet. Vi er 9-9 altså. Så må vi huske på da, at de skal vinne med 2 poeng. Må vinne med 2 poeng. Gamet går til 11. For Killingberg så er dette et være eller ikke være. Taper han dette gamet, så taper han også matchen.
har fått variant til også. Ja. Ser han nesten som en slags slice, hvor han bare kutter slaget sitt. Det blir kort, ser vi der. Og så ligger ballen nesten død. Ja, det er helt riktig. Han slicer ball veldig mye skru ned i hjørnet. Farlig. Fremme på matchball her nå. Bra reddet. Ja, bra reaksjon der. Killingberg. Veldig bra ball her nå. Strålende spill av begge to. Her er det nerve. Hvem vinner denne? Og det gjør Steven London. Og da tar han seieren i denne nasjonale finalen. Det er noe kjedelig for Kim-Ari Killingberg. Tok det første gamet. Tatt det i to neste. Fikk en dårlig start her etter hvert. Og så jobbet han seg inn igjen. Men det blir Steven London som tar, jeg vil si, en velfortjent seier, for det er det. Ja, det er det. Absolutt. Han var det hakre vassere hele veien. Kim-Ari begynte veldig bra i dag. Han har tidligere turnering startet dårlig, men gjorde motsatt i dag. Men ja, matchen ble avsluttet med den beste ballvekslingen. Litt uheldig der at han ikke kom seieren ut av den. Ja, vi sier sånn litt foreløpig takk for oss, men bare heng med om noen minutter nå, så skal vi se en oppvisningsmatch. Martin Andresen, tidligere landslagsspiller og kaptein i fotball, han er en av de, Stig Olsen ved min side, og Kasper Harris Pedersen. De skal møte Rikard Larsson og Martin Andresen. Heng med! Ja, da er vi tilbake igjen, vi fra Myhren Sportsenter. Vi skal vise en oppvisningskamp mellom Olsen Pedersen, Larsson Andresen og ved min side Martin Andresen. Du har sluttet med fotball for en stund siden, men squash, der leverer du fortsatt. Ja, det gikk bra forrige kamp, i hvert fall, eller den turneringen vi spilte sist, i hvert fall i dubbel da. Så i single så har jeg ikke godt nok trent enda, men i dubbel når du bare hadde banen, så gikk det greit. Er det noe med at du gjemmer deg litt bak makkeren din i forhold til å være en singlespiller da, i squash? Ja, det er også, og så er det helt annerledes type spill. Det, single så må det være helt ekstremt godt trent. Disse gutta her er ordentlig toppidrettsutøvere. Mens i dubbel så er det ikke så mye jobbing, det er mer slag også. Kanskje litt samspill. Men dette er noe du kommer til å fortsette med på en slags hobbybasen, også på et nasjonalt nivå da, hvis vi ser i forhold til dubbel da, hvor du er med i NM og så videre. Ja, vi har vunnet to ganger nå, de to gangene vi har stilt opp faktisk, så det var veldig morsomt. Det var litt ergerlig for de som spiller mye squash at vi klarte å vinne denne gangen, så jeg regner med at vi får... Det blir mobilisering neste år. Ja, nå skal du møte en ringrev i Stig Olsen, fem ganger tidligere Norgesmester. Hva tror du om matchen? Ja, nei, det blir spennende å se. Jeg har ingen anelse egentlig, så det blir gøy å se. Jeg vet at han og Rikard hadde mange veldig gode og jevne kamper før. Samtidig når jeg prater med deg, så ser vi Kim-Ari Killingberg som akkurat har spilt finalen mot Steven London. Vi snakket litt om dette nivået. Dette er et høyt nivå, men så beveger vi oss til PSA-finalen etterpå. Og det er et skyhøyt nivå. Ja. Og du som tidligere toppidrettsøver i forhold til dette med både kondis og det med utholdenhet, så er det litt av en overgang da, til squashen. Ja, det er det. Men det er klart, det er jo forskjellige. I fotball så trenger du ikke... å være så, ha den utholdenheten og det som de trenger for å bli gode squashspillere. Det er jo forskjellige egenskaper man trenger i forskjellige idretter, men det er ikke noe tvil om at disse her det er et voldsomt høyt nivå på de som vi skal se på etterpå. Jeg får blodpumpa den her i gang hele tiden, og det er lite avbrudd i spillet, og du får sette av skikkelig. Kaloriene bare flyr unna. Ja, så det er jo en kjempefordel for oss da, som skal prøve å holde oss litt i form, så går det ganske, det går fort å forbrenne noen kalorier. Ja, det høres veldig bra ut, Martin Andresen. Du får ha lykke til i denne oppvisningskampen. Takk for det. Ja, det var Martin Andresen det. Du skal altså spille oppvisningskamp nå om litt grann. Og utgjør en dubbel duo da, sammen med Rikard Larsson, som skal opp mot Stig Olsen og Kasper Harris Pedersen. Oppvisningskamp her i Myrens sportsenter. Og vi viser dere squash.
Vi har akkurat vist dere den nasjonale finalen herfra, hvor Kim Arøy Killingberg, det norske håpet, møtte engelske Steven London i finalen. Der gikk han på et tap etter hvert. Det ble en 3-1-seier, 3-1-game også til Steven London, etter at Killingberg hadde tatt det første gamet. Så kom Steven London sakte, men sikkert inn i det hele. Så viser vi denne oppvisningskampen, og så avslutter vi da, som vi har vært inne på tidligere, med PSA-finalen her etterpå, den internasjonale finalen. Omar Abdel Megwid mot Omar Abdel Aziz. De to egypterne høyt oppe på verdensrankingen. To meget, meget gode spillere. Det blir vanvittig spennende å følge. Spilleren her ute på her ser vi Martin Andresen i Argentina. Drakten sin, rett før VM braker løs i Brasil, har han dratt på seg Argentina-drakta. Kanskje det er det som er favorittlaget til en tidlig landslagskaptein i fotball. Han også var, eller som også er en god bridge-spiller. Han liker å konkurrere i litt av hvert Martin Andresen, men er også en habil squash-spiller og har vunnet NM i double to ganger. Og så, ved min side nå, har jeg fått Amir Dodd fra Bærum Sportsklubb. Du dømte finalen mellom Killingberg og hans engelske motstander for kort tid siden. Nå skal du sitte ved min side, og så skal vi ta en titt på denne, skal vi si, morokampen og oppvisningskampen mellom disse spillerne. Det går. Det er jo flere av disse har jo ikke, er jo ikke vant til denne spesielle glassbanen. Så nei, for det er ikke den normale banen de spiller på. Det er mer denne. Nei, det er jo ikke det. Det er oppbygd med treverk. Ja. I double så er banen egentlig 1 meter bredere enn den de spiller på i dag. Kan man følge reglementet. I Norge så har vi ingen dubbelbaner ennå, dessverre. Så vi spiller på vanlig singlebane inntil videre. Og det betyr det da at det blir, kan bli litt trangt utbær og noen situasjoner for dommeren å ta tak i. Det er ikke alltid like lett å flytte seg når ballen kommer. Ikke sant, det kan bli trangt ut på der. Det skal være sikkert. Vi spiller på tid i denne matchen her. Vi forholder oss til den finalen vi skal vise dere litt senere. Den internasjonale finalen. Den går en stund også, denne oppvisningskampen her. Som jeg var inne på, det er Stig Olsen. Han har ikke kommet ut på banen enda, det gjør han hvert øyeblikk. Han spiller sammen med Kasper Harris Pedersen fra Danmark, som også er instruktør i squash, som møter Rikard Larsson og Martin Andresen. Da var Stig også på plass her. Bare for å minne om denne store finalen, den settes i gang ca. 14.00, så vet dere det. Det er bare å henge på TV2 Sportskanalen. Følg med på kjempefin squash. Ja, du var inne på det, Amir. Nå er Stig Olsen på plass også. Mange ganger Norgesmester også. 5 ganger i single. Ja, han er rett og slett squashens guru, som vi kaller han. Han er den som har mest kompetanse i den sporten. Siste NM-titteren til Stig Olsen tilbake i 2007, var det vel? Det stemmer det, ja. Litt noen år siden, og er sikkert fortsatt bra. Ja, han la jo egentlig opp, men så gjorde han comeback og la seg hardtrening, og vant faktisk overraskende NM-titel i 2007. Så det er jo kondisjonen det står på hos Mr. Olsen. Gidder han å trene igjen, så er han nok fortsatt Norges beste squash-spiller, etter min mening. Ja, vi så Norges fremste spiller for øyeblikket også, Kim Arøy Killingberg, litt tidligere i matchen mot Steven London, som han tappte 3-1. Rikard Larsson, som også er kjent for sine shots. Han er også 5 ganger Norgesmester, og absolutt en fin spiller og underholdende å se han spille i single spesielt. Da skal vi sette i gang. Det er vel Stig Olsen da, som starter med
Ja, måtte få med oss det. Det best av 3G. Stig Olsen og hans makker Kasper Harris Pedersen i gult som starter det hele. Ja, det som er spesielt med dubbel, det at det er aldri stroke, det vil si at du får ikke poeng på at motstanderen er i veien for slaget ditt. Du spiller alltid ballen om igjen, det vil si en lett ball. Ja, da er de foran. 2-0 Larsen og Andresse. De første poenget, Olsen og Pedersen. 2-1. Olsen og Pedersen altså i gult, og så er det Andresen og Larsson i sine blå, lyseblå drakter. Oppført av Martin Andresen i Argentina-drakta si. Jeg skjønner at de tar hver sin side, som dere ser. Rikard Larsson og Kasper har tatt backhand-siden, mens Stig Olsen og Martin Andresen tar forhand-siden. Ja, så går den under fra Olsen. 4-1 nå til Andresen og Larsson. Nå går det unna her. Jeg gjør det. Kuleramma opp og går. 5-1 nå. Skaffet seg solid grep på dette første gamet. Et game går også til 11. Nå vinner med 2 poeng, så er det 10-10. Så må det bli 12-10. Og så videre og så videre. Nå vinner med 2 poeng. I den oppvisningskampen best av 3G. Ikke ordentlig frem der, Andresen. Olsen prøver seg på en lopp der. De er som regel vanskelig å ta når de sitter. Blir litt for høy den. Ut av banen får de seg et lite avbrekk her. Kan kanskje være greit det også. Vi snakket jo om det med Andresen før kampen her i forhold til forskjellene mellom hans aktive karriere som fotballspiller og i scores, hvor mye du er i bevegelse her. Det er ball i spill, stort sett hele tida. Fotarbeid er viktig. Ja, det er godt spilt av Larsson. Vi ser de står der og kniver litt på backhand-siden, så kommer det kortet fra Larsson, og så slår han kontra han til med litt mer kraftig, og det blir vanskelig å hente den ned i hjørnet. Ja, det var godt plassert fra Rikard Larsson. I single så hadde det vært stroke, det vil si poeng til den som skulle slå, men i dubbel så spiller de bare ballen om igjen. Ja, og for nye som har kommet til, kan du fortelle hva dette stroke er i singlespill? Stroke betyr at du får poeng, det vil si at du er i veien for slaget. Er i fare for å treffe motstanderen med ballen eller ekten, så får man poeng i stedet. Så man skal sikre å gi fri adgang til ballen da, til motstanderen når man spiller? Absolutt. Fire-ni her også, og har en, skal vi si, en komfortabel ledelse enn så lenge Larsson og Andresen. Det ser sånn ut. Litt til å hente inn den, ja. Er på vei mot gameseier her. Ja, det er glimrende av Olsen. Den høye varianten her, holdt den i spill. Her var det en sjelden miss fra Larsson. 5-9 nå.
Han rekker den. Det er Larsson. Ganske utrolig at de får til disse lange ballvekslingene. Man ser det er fire spillere på et så kort område, så lite område. Ja. Nå er de fremme med gameball, Rikard Larsson og Martin Andresen. Kan ta dette første game igjen. De gjør det ikke der. Ja, eller gjorde de det? Ja, de gjorde det. Vinner dette første game Larsson og Andresen. Da har de egentlig 90 sekunder pause, men det ser ut som de dropper det i denne oppvisningskampen. Ja, dropper det. Er såpass godt trent, så de bare gyver løs. Det er bare en oppvisningskamp dette her. En teaser til den store, store finalen mellom Omar Abdelmegwid og Omar Abdelaziz, de to egypterne, som cirka klokka 14 her på TV2 Sportskanalen spiller denne PSA-finalen. Det står heder og ære og penger på spill. En en stillingen. Oi, oi, oi. Der satt lobben, ja. Ja, gjorde det. Kontra med en lob der. Helt tilbake i hjørnet. Det var poeng til Olsen og Pedersen der. Her foran opp med 2-1. Ja, spiller lett på den ballen. Gjør det. Spiller den om igjen. Ja. Her er stillingen. Skal den være 2-2. Ja, opp til 3-2. Ikke like lett å henge med svingen her alltid. Går fort unna. Oi, oi, oi. Når du hører i rekkerten fra Andresen. Nick shot. Det vil si at ballen bare ruller ut. Fire, tre følger hverandre som skygger nå, og nå må jo da Olsen og Pedersen slå tilbake da, for de ligger under 1-0 game. Taper de dette, så taper de matchen. Ja, da tror jeg på at de kommer til å gjøre det. Mens vi i internasjonale finalen spiller best av 5 game, velger vi den litt kortere varianten her, best av 3 game. Fem, 4-5 er det nå. Det vil si... Oi, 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 ja, det er godt av Andresen, og da er vi oppe på 5-5. Hvem liker det? Passerte han selveste Olsen. Ja da, Martin Andresen med et strålende vinnerslag. Vi får se den en gang til. Der kom den. Takk skal du ha. Her er det 6-5 til Olsen og Pedersen. Og... Ja, misser den Olsen. 6-6. Så ikke veldig fornøyd ut heller, Stig Olsen. En sjelden mest fra denne karen her, ja. 7-6. Nå har de et lite overtak. Var det poeng der? Ja. Til, var det Olsen og Pedersen? 7-6 er det vel nå. Ja, til Olsen og Pedersen. Var det det? Ja. Ja, det var vel til Larsson og Andresen. Larsson og Andresen, ja. Unnskyld oss. 7-6 til Larsson og Andresen. Her. Ja, treffer den streken. Går jo opp til 8-6 der nå. Ja, 8-6. Rekker som de er i... Det er ikke som de er interessert i å dra i land dette her nå, Larsson og Andresen. 9-6 nå. 9-6, ja. Nå er de bare 2 poeng fra seier i denne oppvisningsmatchen. De vant altså det første gamet. Er på vei mot seier i denne kampen. 10-6. Nå er det 4 matchballer. 4 matchballer, ja. Og da tror jeg de skal dra dette hjem, Rikard Larsson og Martin Andresen.
Der var det. Ja, der var matchen. Den var unnagjort. Det Rikard Larsson, 40-åringen, sammen med Martin Andresen, som drar denne seieren i land. Vinner 2-0 i game, og jeg synes de har ganske bra kontroll på matchen nå, Amir. Det hadde de absolutt. De tross alt to ganger norgesmestere i dubbel. Og de færreste som hadde trodd at de skulle ta titlene i 2012, de slo overraskende da to topp 5-spillere i single, altså, som da spilte sammen. Patrik Hansen og Audun Trones fra Bærums gårdsklubb. Og to år senere så dukket altså Norgeseliten opp, regjerende norgesmester Kristian Solhaug med Ronny Åsmø, som er topp 7 i Norge cirka. De kom da til Oslo for å ta tilbake kongepokalen. De ble faktisk slått i finalen av Andresen og Larsson. Det ble det. Her ser dere Omar Abdelmegwid mot Omar Abdelaziz. Det finalen i Norwegian Open 2014. Den ikke langt unna. Den skal gå 1400 her på TV 2 Sportskanalen. Det bare å henge med, så vi straks tilbake. Programmet presenteres av Lysakrets Squash, Myrens Sportsenter, Squashbutikken og filmselskapet Best Shot Productions. Sportscenter. Vi skal straks ta fatt på finalen i den superspennende finalen mellom Omar Abdelmegwid og Omar Abdelaziz. To egypter i verdenstoppen. De høyt ranket. De skal møte hverandre her i finalen om noen få minutter, og dette her blir spennende. Vi skal presentere de to nærmere etter hvert, men de har vært med i game en god stund, Megwid med sine 26 år. Aziz har vært med litt lenger, 30 år gammel. De to egypterne. Han er jo ranket da som nummer 29 i verden, Megwid, og Aziz nummer 46. Hvis dere fikk med dere den nasjonale finalen mellom Kim Ari Killingberg og Steven London litt tidligere her, og syntes tempo var høyt og det gikk unna, ja, da kan dere bare vente på den finalen som kommer nå, for der får vi se to fotrappe karer med enormt fotarbeide og squash på høyt nivå. Vi har også unnagjort en oppvisningskamp nå nylig. Stig Olsen, Kasper Harris Pedersen måtte gi tapp mot Rikard Larsson og tidligere fotballspiller Martin Andresen. Fortsatt ingen på banen, men jeg straks ut på her. Jeg gjør de siste forberedelser nå før det hele braker løs. Kan du si litt om Omar Abdelmegwid? Dere skal få han i bildet litt senere. Vært med på denne PSA-turen helt siden 2005. Og da var han bare 17 år gammel. Han har vært på PSA-turen da siden 2005, Megwid, og vant jo nylig en PSA-titel. Det gjorde han i Kuwait nå i år, og to andre titler fra 2013. Vant i Atlanta Open 3-0 i game, og vant også Japan Pro. Han slo Leo Au i finalen. Sjukri ble slått i Atlanta Open-finalen. Og de to spillerne vi skal se nå, de har møtt hverandre en gang tidligere faktisk. De gjorde i kvartfinalen i Sportsmax Open i 2011. Da vant Omar Abdelaziz 3-0. Han vant 11-6, 11-9, 11-4. Kan vi også ta en titt på veien til finalen for de to spillerne. Megwid møtte Hindel i første runde, vant 3-1 der. Så møtte han Venink i kvartfinalen, Megwid vant 3-1 der også. Og så møtte han fra Stolesen dansken i semifinalen. Ny 3-1-seier. Når det gjelder Aziz, møtte han Mølvi i første runde, vant 3-0. Så var det tyske Schor i kvartfinalen, vant 3-1. Og så var det vel franske Serme i semifinalen, vant han 3-0 Aziz. Så han har hatt en stødig vei frem til denne finalen her.
Og så straks på plass ved min side. Har vel akkurat fått dusje etter oppvisningskampen Stig, hvor utgjorde dobbeltpar med Kasper Harris Pedersen og gikk på et lite tap mot Martin Andresen og Rikard Larsson. Og knepent. Det ble tap i dag. Ja. Sånn er det. Sånn er det. Nå forbereder vi oss til den store, store finalen. Innom med PSA-titlene til McGuid, kan du nevne at SIS også 5 PSA-titler, siste i Valencia i 2012. Før det, må jeg helt tilbake til 2007 når han vant siste titel. Han vant 3 i 2006, og han har hatt en litt sånn vanskelig greie mellom 07 og 12, i hvert fall i forhold til det å vinne PSA-titler. Men nå vet du at nivået er skyhøyt, så det er ikke bare en walk in the park det Stig. Nei, også de siste par årene også, det sier alle som på turen nå, at nå det så høyt nivå. Det så mange som så bra trent og leverer så gode prestasjoner på banen, så det knalltøft nå. Ja, nå spillerne på vei inn på banen her. Gjør oss klare til denne mega spennende finalen. Omar Abdelaziz kommer her i sin lilla overdel. Den mest rutinerte av de, 30-åringen også, inne på banen Omar Abdelaziz. Aziz, han har en veldig rolig og fin attitude på banen. Han beveger seg kattemykt rundt, bruker høyden på banen, lobber veldig mye. Det er en veldig, veldig spennende spillertype. Ja, og så får han da kompaniskapet ut på der av Omar Abdelmegwid, også han fra Egypt. Og dere ser en vesentlig forskjell. Vi har snakket om det tidligere i dag. Også ser størrelsen på Megwid, 1,92-94 kilo. En litt mindre utgave av motstanderen sin, Omar Abdelaziz. Og hva gjør det, Stig, i forhold til spillet, bevegelsene, av det hele ut på der? Ja, det var som jeg sa med Aziz sin spillestil, den må han bruke til fulle i dag. Han må få McGuid ut i hjørnet, både frem og bak, og holde ball vekk fra hans volleyspill. Han lynkjapp på volley og slår knallhardt. Og sett spillerne gjennom uken her. Begge har hatt, skal vi si, relativt komfortabel vei. Altså, de har hatt greie seire, 3-1 seire i alle kampene til McGuid, og har bare avgitt ett game av Aziz. Men så se på styrkene til de to. Hva vil du si? Ja, da vil jeg si McGuid, han bruker mye plass i banen, samtidig som han slår ball hardt tilbake. Og da blir det vanskelig for Aziz å kunne kontrollere dette for ham. Da det sånn at McGuid, han sier selv også at han litt slow starter. Så han må jobbe helt fra begynnelsen nå og ta initiativet. Og ikke slippe Aziz til. Aziz, han på sin side, han lovet at han skulle variere spillet mye mer enn han gjorde i semifinalen mot franskmann Lucas Herme. Og da ble det spennende i dag, og så ser man om man får til sitt, kall det egyptiske stil da. Veldig mye dropshot, veldig mye flikking av ball. Du viser for eksempel at du slår ball til høyre, men velger å vri han over til venstre med en flikk. Og sånne ting, det må han få til, skal han få beveget og få McGuid til å strekke seg. Det er jo to spillere fra Egypt her. Du kjenner de bedre enn meg. Er det bitter rivaler, eller er det gode venner? Hvordan er det fighting mellom disse? Disse trener ikke ukentlig sammen, for de er jo spillere i forskjellige turneringer over hele verden. Men de er treningskompiser, og begge to er hjemme i Egypt. Ja, kjenner hverandre godt med andre ord. Hvis du skal, nå er vi på et høyt og internasjonalt nivå, men vi skal trekke fram noen svakheter som motstanderen her kan angripe hos hverandre. Spesielt. Nei, det blir Aziz. Han må klare å holde roen og kontrollere McGuid. Og så blir det for McGuid å unngå å gjøre enkle feil. Og da tror jeg McGuid blir for sterk, altså. Ja, du setter en liten knapp på McGuid. Både fysisk, men også litt sånn spillemessig. Ja, har du satt forhåndstipset, Stig, så får vi se hvordan det hele går.
på det. Også blir interessant å se hvilket nivå vi har her kontra den nasjonale finalen med Killingberg i stad, som Norges fremste spiller nå, og hvilket nivå han må opp på og andre norske spillere for å nærme seg den absolutte verdenstoppen. Ja. Dette er bra nivå. Nå er jo McGuid, han er på den nye rankingen fra nå 1. juni i dag, så er han 29 i verden. Og Aziz, han er vel kommet her på 46. plass nå på den siste juni-rankingen. Han gjør det. Det er 17 plasser mellom disse to. Og de kjemper om, ja, heder og ære er en ting, men det er også noen pengepremier her. Hva er det vinneren står igjen, Stig? Ja, totale pengepremier er $10,000, men vinneren sitter vel igjen med ca. 12.000 kroner. 12.000 kroner til vinneren her. Så har de også dekket litt opphold og så videre, har jeg forstått også, når de hentes inn til disse turneringene. Ja, spesielt i Norge der hotell og mat og alt som koster litt mer enn det de gutter der er vant med, så er det veldig greit å ha at vi dekker hotell og mat og sånt for dem. Kan vi kanskje også si noe, det er mange som lurer der ute på hvordan det avgjøres internasjonalt, de store turneringer, er det VM, er det type EM, altså, hvordan spilles det internasjonalt? Jo, denne PSA er jo en tur der det er bare nå i mai, tror jeg det er rekordmange turneringer, jeg tror det er 3-24 turneringer i hele mai, rundt om i hele verden. Og på et år så har de 8 store masters-turneringer, alle det de har i tennis. Da ser vi McGuid, han skal vi si vann serven, han starter i hvert fall å serve McGuid i hvitt altså, mot Aziz i lilla. En enkel situasjon dette begynner med, og dommeren velger å gi lett omspill på dette. Se hvor rask McGuid er fremme der, han er en stor mann her, men vi ser denne droppen der, han lyner oss fremme og henter den. Ja, han er det. Og allerede nå så ser du at det er mer tempo og kraft i ballvekslingene her enn det var i elitefinalen i sted. Gjør det, ja. Aziz foran med 1-0. Ser du, Aziz han utfordrer nikken. Slår fra høyre over i venstre foran, for venstre hjørne foran. Og det er på en måte, det må han gjøre mot McGuid for å strekke litt på ham. Ja, glimrende av Aziz, den er, han er god den. Der kommer den flikken som jeg sa, der viser han først en rett dropp mot høyre, og så vrir han den over til venstre. Her ser vi det. Ser ut som han skal slå rett frem, eller i hvert fall mot høyre. Vinkler han den over til venstre. Veldig, veldig bra press i den boosten, så McGuid kommer litt for sent på den, og så blir unøyaktig og slår ut. Hvis du bare tar en sånn lyninnføring, hvis det er noen som har kommet til og som ikke kan noen regler, serve fra ruta si, må ha ett ben i ruta. Og må serve på motsatt side da, hvis de vinner serven sin. Og så må de serve over den midterste streken som dere ser midt i bildet. Serven må gå over den. Der så vi McGuid, slo en nikkball, dro ball hardt ned i motsatt hjørne fra der han står. Går også til 11 disse gamene. Men må vinne med 2 poeng, så er det 10-10, så må man ha 12-10. Det er det beste av 5 game. Nå får ta en times tid denne matchen her. Ja, så allerede nå har de fått bra puls. Bra spill. Ja, flott av Aziz. Ser vi McGuid er på vei over til venstre, og så kommer den si, rette forhånden bare tilbake i høyre hjørne. Ja, der er han tidlig inneholder, og i stedet for å flikke denne gangen, så slår han rett. Så det er jo veldig bra variasjon i spillet.
Der slår McGuid ballen midt på seg selv, og da er det en klar stroke, og gir han opp ballen litt. Ja, det er bra. Her har han jo. Det ser vi Assis der. Assis relativt langt bak i banen, og så kommer den korte varianten, og da blir turen frem alt for langt. Ja. Der velger han feil ball. Han krysser opp på hans McGuids foran, og det kan han ikke gjøre, for da ligger ball døende der 100 av 100 ganger. Her må han bruke bakveggen for å få ball frem. Han rekker ikke å slå motsatt vei. Brukte bakveggen stig, men han har løst det også. Ja da. Bakveggen blir å regne som en sidevegg, som er like spillbar som en sidevegg. Ja, nå ser vi flott spill her. Nå er det Assis som tar den, er det ikke det? Nei, det er Assis som tar den. Med McGuid's Bows, den er akkurat nede. Der ser vi det, ja. Det var 6-4 til Assis. Det ser jo fryktelig lett ut i tida. De har så god balanse på T-en i midten av banen. Men kan love det, hver gang de går til ball, så er det nesten maks innsats. Assis spiller litt unøyaktig der. Han begynner med en boast som er litt for lite press i, og så ligger en drop med for lite press i. Og da er han i for store vanskeligheter og taper ballvekslingen. Lite trickshot der. Beste ballvekslingen så langt, der er Assis ute å kjøre og kommer litt i bakvekt og skal prøve å lobbe ballen tvers over og klarer ikke det helt. Han sklir litt grann der. Vi forsøker på å rekke den. Ja, det er litt lett. På banen her, med at de strekker for mye, så kan de skli litt på forfoten. McGuid nå, med 2 poengs ledelse. Nå er det inn med den klassiske moppenstig. Ja, vi må ha litt baneservice innimellom for å få vekk litt grann svette og støv. Ja, dette ser vi mange idretter, ikke noe unntak det her, men kan du si litt om banen da, i forhold til denne glassbanen, som ikke er de normale skårsbanene som mange andre er vant til? Nei, vanligvis så har du 4-veggs glassbane, men på den banen vi bruker her hos oss, så har vi også glassgulv, som er litt uvanlig. Og det har spillerne brukt uken på, da vender seg litt grann til. Flott spill, og det var vel nede, er det ikke det da? Jo, den er 2 ganger. Så det var vel det beste rallyet så langt. Her var det veldig fin variasjon med at de begynte veldig hardt og hadde fart i ball, der Assis slo over og spilte litt mykere og klarte å dra ut med McGuid. Jeg kjenner ikke til Assis jeg fra tidligere, men ser ut som en stilfull spiller.
Jeg synes det er litt ro over han i spillet. Absolutt. Så det er to forskjellige stilarker etter dette. Følger andre tett her nå. Hva blir det, Stig? Det blir en no-let. Han har en liten sjanse på å rekke den ballen og søker mannen litt for mye. For det, da oppsøker han situasjonen i stedet for å prøve å ta ballen. Ja, ser assist her. Her fremme og veksler noen med dommer Amir Dad. Ida mener at han rekker det. Ja, så det blir litt sånn psykologi mellom spillene her. Syke hverandre litt grann. Da er det 9-9. Ja. Selv om de er makkere og trener litt sammen til vanlig, så føler de litt på hverandre her også. Ja, de gjør det. Da prøver Miguid å slå en rett ball, vippe en rett ball langs siden, men treffer litt for mye i hjørnet, så han kommer ut bak han. Så det er en klar strok. Ja, det ble det, og så var plutselig game over også. Nå er det første game jeg deltar, Omar Abdel Aziz hjem med 11-9. Det er et jevnt game, hvis du skal oppsummere, hva vil du si? De føler litt på hverandre. McGuid på slutten misser han litt konsentrasjon og gjør litt enkle feil, og det er det som vipper det gamet i Aziz sin retning. Sett litt inne på statistikken også til disse to spillerne inne på PSA-sidene. McGuid med 95 seier og 45 tap. Aziz med 100 seier og 90 tap. I hvert fall det jeg fant ut. Jeg har spilt mange, mange matcher. Ja, disse spillerne, de spiller jo nesten ukentlige PSA-matcher. Og det må de nesten for å holde hjulet i gang. De har jo regninger hjemme som skal betales, så de må spille inn litt penger. Ja, det er klart de må det. Her ser Kim Ari Killingberg som spilte nasjonale finalen i stad. Mange NM-titler. Han gikk på et tap mot Steven London i finalen, selv om vi må jo si at han tidligvis var god i den finalen, selv om han til slutt måtte gi tapt. Ja, tidligvis så hadde han initiativet. Veldig godt initiativ og bedre enn han har hatt tidligere i uken. Men så misser han litt initiativet. Kanskje Steven London stepper opp litt grann, og så tar han det ganske greit. Da ser vi spillerne bare slår et par slag her for å komme i gang igjen etter sin pause, som vel var på 2 minutter. Ja, de har inntil 2 minutters pause mellom hvert game. Det er PSA og profesjonelle regler. Nasjonalist da var det 90 sekunder. Det stemmer. Oi, oi, se på den der. Man lusker den bort i hjørnet. Litt heldig der, en liten sånn toppspinn frem i kort hjørnet. Ja, ser vi der. Som du ser i tennis noen ganger også. Vi ser i det hele tatt en del likestrekk med andre rekkertidretter på enkelte slag. Vi ser vel ta en forehand når man hopper opp og henter ballen i høyden, for eksempel. Overførbart til for eksempel badminton. Det er det. Også sammenlignet med badminton også, så er det jo mye mer bruk av håndleddet enn for eksempel i tennis. Der du må stive av litt mer. Absolutt. Alle mulige vinkler. De er nede og henter ballen. Han kjører forehand til hverandre nå. Og der. Den er i høyden og litt motsatt. Ja, McGuid, han må spille sånn med McGuid for at han skal ta tilbake initiativet. Han må sette litt fart. Og da tenker du mer, rett og slett mer kraft og tempo. Ja, det blir bare litt varmere. Ball spretter mer, og han har mulighet til å rekke ball. Poenget altså på hvert eneste slag her. Tidligere hvor de vel bare fikk på sin egen serve. Ja, vi spilte med såkalt World Squash-regler. Det var til 9 poeng, med poeng på egen serve. Mens proffene har i 10-12 år spilt med poeng på hver ball. Og til 11 poeng da. Ja,
Og så var den for lav. Nei, den var litt for lav. Ja, var det? Det var, jeg skulle lure den litt for mye der. Kom litt for sent på ballen og slo ballen ned. Kunne hatt 5-2 der, men nå er Assisi helt oppe i ryggen. Da ser vi typisk volley-nikslag. Da slår man fra den siden man står på i motsatt hjørne, rett ned i hjørnet. 5-3 nå til McGuidi. Jeg kan ikke si det er kjørt hvis han taper det gamet her, men han må nok helst hente hjem der. Da står det 1-1, i stedet for å ligge under 2-0. Da ser det straks tyngre ut. Ja, det blir det. Det er slitsomt å ligge under med 2-0. Her ser vi de spiller veldig tett på sideveggen. Da gir de ikke motstanderen rom til variasjon i det hele tatt. Ser vi, kjører backhand-siden hele veien nå. Korte og lengre varianter. Det er dømmer Assisi sin egen ball ned. Det er vanskelig for dommeren å se der, for begge spillerne står rett fremfor. Så det var, som regel så er det fælt at de sier fra når ballen er ned eller spretter to ganger. Sporty gjort det. Hører en liten thank you også fra dommer Amir Dad. Veldig bra spilt der. Der får vi igjen en hold og en flikk fra Assisi, som gjør at McGuidi kommer litt bakpå. Prøver Assisi med en lurball midt i banen. Kommer rett på McGuidi, han klarer å løse det. Ja, ja. Slår han i mellom beina. Bra ballveksling her da. Oi, oi, oi. Ser den båsen der. Vi rekker alt av balla. Ja, kjempespill. Her er det gøy å se på. Og så mister han den med Guido, og så blir det poeng til Assisi. Ja, flott veksling. Ja, dette er stor idrett. Der fikk vi sett noe av tempo de gutta har når de først bestemmer seg, så rekker de nesten alt av balla. Altså. Den siste ballen ble for tight nede i hjørnet. Det var umulig for å rekke den på. Ja, se det fotarbeidet der. Her er det mange andre idretter som kan se og lære. Vanvittig bevegelse. Nå er det ikke alle idretter hvor fotarbeid er like sentralt selvfølgelig, men du ser hvordan de beveger seg da. Silkemykt over det hele. Vanvittig hva det rekker. Det er jo det, sånn instruksjonsmessig så sier du det at alle klarer å løpe til ball, men det er det de gjør i det de slår ball, at de er balansert, så gjør at de kan gjenskape en god posisjon. Det er det som kjennetegner en god skårspiller. Veldig fin variasjon der. Han kjører litt temposkifte, holder høyt tempo først, og så drar han ned tempo. Det er vanskelig da for McGuidi, som er stor. 7-8 her. McGuidi foran med poenget. Ja, det er godt av McGuidi her. Han ligger kraftig i det når den kommer lavt, og den kommer motsatt for Assisi. Ja, den hadde ikke en sjanse til å rekke. 9-7 nå. Vinner du neste nå, så har du gameball, og så da mister han den. Ja, den er limt på veggen. Veldig vanskelig å få tak i den ballen. Assisi er litt ivrig her på å få ferdig gamet, så han vil at dommeren skal si stillingen litt raskere. Ja, det er flott det der. Han blir han litt nølende der, Assisi, eller hva er det for noe? Fordi jeg ser nesten den komme. Jo, men så han er litt i ubalanse fra ball før, så da rekker han ikke frem. Der. Gameball er nå til McGuidi. Til 1-1 game. Ja,
Ja, der så vi den klassiske, en slags hoppsmash vi snakker om da. Ja. Men han går opp der med forehanden sin og tar det til gamet. Så det ikke så vanlig i squash, men det når du har på en måte, du må ta all tid fra motstanderen din, da gjør du sånne slag som det. 1-1 i gamet her. Vi tar det inn med kostene, tørker lite grann. Det ser vi på repetisjonen her. Assist-spilleren en boast, og McGuid tar faktisk boasten på volley. Det ikke så ofte man ser, så han ville veldig gjerne avgjøre den ballen. Ja, han gjør det. Ser bare en rygge lite grann, så spretter han opp. Og så kommer smashen ned bak på høyre side. Ja. Det en god feeling også for avsluttet med den vinnerballen. Er det kanskje noen som lurer på skorsene generelt også, om det en gren i store internasjonale mesterskap? Du tenker på OL, men det det vel ikke? Nei, vi var med i OL-diskusjonen nå, men vi kom ikke med. Det var jo sammen med bryting, jeg husker ikke flere idretter, men da forble jo bryting en OL-gren. Ja, vi skal få med oss den her, Stig. Skal vi se litt fotarbeidet. McGuid, Aziz, der kommer den, og så, oi, henter jeg den igjen også. De har så kroppskontroll, de gutta der, så det veldig få baller de liksom på en måte ikke klarer å ta. Ja, se på den der, fra McGuid, det litt show-off der, mellom beina. Ja. Så han, altså vi ser, han helt tilbake i banen, og så kommer den korte varianten fra Aziz fremme ved veggen, og så han helt fremme der og henter den med en gang. Ja. Så i det siste bildet der, da ser vi at da han for langt vekk, så da er løpet kjørt. Men det var en veldig bra ballvekslingledde. Starten av tredje her nå, så blir det veldig viktig å holde litt trykk i ballen, slik det McGuid gjorde på starten av andre. McGuid startet å serve, for han vant det forrige gamet. Enkel feil der. Det er sjelden de dropper ballen sånn direkte i platen. Da sier dommeren, han mener helt klart at den ballen var to ganger. Vanskelig å se, men han må føle litt magefølelsen der, og det kunne se ut som den ballen var to ganger. Aziz er ikke fornøyd i hvert fall. Skal vi se om vi ser den en gang til. Her kommer han. Ja. Vanskelig å se, for både racketen og nesten spilleren litt i veien for slaget, og det det som ofte problemet for dommeren. Det er vanskelig opp for Amir da, der, selvfølgelig. Og så det selvfølgelig også kjedelig da, hvis Aziz vet at den rocker. Ja, det det. Men det, i løpet av en match, så vil det jevne seg ut. Nei, den spratt ikke to ganger. Det var den vi så da. Der slår McGuid litt for dårlig midt på seg selv, og det en klar stroke-poeng til Aziz. Ser litt mye ukonsentrert, så det svak slag. Ja, det var nesten en for lett ball, så han var rett og slett sløv på. Den ser vi det. Den skal ikke han miste på. Du sa dette i stad med å ikke droppe direkte i slag i veggen, i frontveggen, så mener du da at man ofte bruker da sideveggen da, for å få en dropp, ikke sant? Ja, det som jeg mente det er at når du dropper rett mot hjørnet, litt bak fra banen, så er det sjeldent at du misser på det. Men Aziz han slo jo den ballen rett i tinnet, han slo ballen for lavt. Det er sånne feil er det sjelden du ser. Det var lik det som McGuid gjorde her for litt siden. Ja, flott av Aziz, og så en teknisk feil. Den treffer ikke der. Prøver å holde lengst mulig, og så gjøre slaget. Holde, og så skal han gjøre slaget, og så tuller han litt til for seg selv. 4-4. Litt mer tempo igjen. 5-4 til Aziz. Treffer det gule. Treffer linja.
Og gir han også en litt annen lyd. Så vi det, Stig. Han ser ikke sånn overvettes fornøyd ut at en av tilskuerne var i bevegelse der. Han har full konsentrasjon. Nei, vanligvis skal du stoppe til en litt mer pause mellom ballvekslingene, og så kan du snikke deg inn på plassen der. Ja da, det godt spilt det med Gvid. En solid bekkenvolley. Veldig åpent og fint rekkertode, som gjør at du bevarer høyden på ballen hele veien frem mot frontveggen. Der er han utspilt, ja. Veldig bra. Om man ikke lokker han fram, så er det i hvert fall der fremme, men da, ja. Da blir veien tilbake håpløst lang da, for McGuinn. Ja, og det ser du, det er sånn han må spille med, mot McGuinn, skal han ha sjans. Han må få han til å strekke seg mye. Vi ser han bruker kraft der på den avrunde ballen når han har McGuinn helt fremme. Så må han aldri komme tilbake igjen. Ja, det godt spilt av McGuinn. Ja. Der holdt han veldig, veldig, veldig på den ene ballen, men han klarte å plukke han opp igjen, og så får han avsluttet der med en stråle volley-dropp. Han angriper litt for tidlig der, så han gir initiativet litt for kjapt. Og da er jo McGuinn i perfekt posisjon og kan ligge ball død i motsatt hjørne. Ja, se på den der, Stig. Der ser du litt av den touchen som egyptiske spillere er kjent for. Det å ligge rolig i ballen fremme i hjørnet, ikke bare slå med full kraft alltid. Ser han går opp der, ser ut som han skal lade for en skikkelig oppsmash, og så bare kommer den korte, skal vi si, droppen. Ja. Kommer nesten en lumpe, kan man kalle det der. Gammel god lumpe. Ja, får litt hjelp der, Amir Dad av McGuinn. 9-7 nå til Aziz. Jeg tror Aziz begynner å merke litt grann å kjøre, for det er, om det ikke ser ut som det er så høyt tempo nå, så er det ganske bra tempo, variert spill. Og da vil han at dommeren skal si at ballen er nede, ikke det at McGuinn skal stoppe. Nei, men 10-7 er tydelig irritert av Aziz. Enkel feil. Programmet presenteres av Lysakrets Kors, Myrens Sportsenter, ja da, her er det game-seier til Aziz, så blir han kanskje mer glad, Stig. Og ja, filmselskapet Best Shot Productions. Jeg synes du ser det litt om på slutten av gamen nå, at Aziz begynner å merke litt grann å kjøre, mer enn det McGuinn gjør. Men likevel så er det McGuinn som gjør litt enkle feil, for å kalle det sånn. Så han må være veldig fornøyd med å ta dette gamet her 11-7. Ja, han gjør det, og da er de like langt. Omar Abdel McGuinn og Omar Abdel Aziz. Ja, og for de som hørte 1-1, så er det bare å korrigere. 2-1 i game til Aziz, Stig. Det stemmer. Ja. Da har vi kontroll. Publikum også, de koser seg de. Bygget opp en liten bane i bakkant her, så de kan følge med. Nå
blir det veldig viktig for McGuid å ta initiativet ordentlig og vise at han vil noe her, for det er med på å si til Aziz at oi, dette kommer til å bli vanskelig, dette gamet her. Så da kan du få et lite psykologisk overtak helt fra starten. Så vi ser. Er de klare igjen? Og så har McGuid byttet trøye. Ja, svetter jo en del her. Ja, det er ikke uvanlig at de bytter trøye både to og tre ganger i løpet av match. Internasjonalt så er en profesjonell kamp. Snittet på den er ca. 40 minutter. Men vi har hatt kamper her på 85 og 93 minutter, så det er veldig lett at det går opp mot 1,5 time. Ja, da skjønner jeg at de bytter t-skjorte i ny og ne, som også McGuid har gjort. Skulle de svart mot Aziz Lilla. Aziz som leder 2-1 i G. Han tar hjem denne seieren her i Norwegian Open hvis han vinner dette gamet her. Litt løs ball ut i banen derfra Aziz, og McGuid kan slå en veldig fin droppball frem. Igjen litt for lett, og nå fikk han droppe på forhånd sin. Like perfekt. Han fikk ikke dommeren av middag, han fikk ikke helt med seg at den aldri kom frem til frontveggen. Han ser jo ut som Aziz nå liker å småklage litt også på hoveddommer og konsentrerer seg litt om det. Går inn og korrigerer dommeren og sier at den var nedenfor. Ja, det er dessverre litt sånn i internasjonal squash, så er det litt sånn syking av dommeren også, for det er så mange situasjoner, det går så fort, så det er på en måte viktig å ha for dommeren litt på sin side og være sharp, liksom. Ja, det er bra av Aziz. Ja. Der får han en løs ball ut i banen. Han bruker litt mer plass enn han vanligvis gjør, men det har han sin fulle rett til å gjøre, og så dropper han perfekt kort. Ja, skal ikke sitte på den der eller fra Aziz. Nå svarer han her med to meget gode baller. Litt ut av balanse der i det han går til ball, men klarer å gjøre fint byks frem og slå en fin drive. McGuid fortsetter å ta et par slag mellom beina og han. Ja da. Her er det stroke. Ja, han er litt fornøyd med den. Han skal slå frontvegg og bak i hjørnet, men kutter bare litt for mye, så han spinner ut igjen rett mot seg selv. Og da er det en klar stroke til Aziz. 3-3 her nå. Ja, det er flott av Aziz. Da tar han ball veldig tidlig, og det er umulig for Aziz å komme frem og rekke den. Fin flikk fra McGuid over fra høyre over til venstre hjørne, men der er Aziz veldig nøyaktig når han ligger den korte ballen. Den kommer så vidt ut igjen fra frontveggen. Sånn elementær feil, skal vi si det da. I hvert fall ikke noe veldig prest her. Ja, de har litt puls, så det er greit, men det er ikke så vanlig at vi ser sånne feil som det. Det er ikke noe å si på den der i hvert fall. Nei, jeg har fått pulsen litt grann ned der, så da klarte han å legge. 5-5. Da ser vi McGuid stille seg opp. Ja,
ser vi håndball, bronsefinale, Champions League, Final Four, Barcelona mot West Brom. Det er bare å henge med på TV2 Sportskanalet. Det er en litt enkel lett, etter min mening. Han rusher frem, men Maguid slår ball bak, så det kunne vært en no-let. Begynner det å bli litt tight her. Nå er det litt mer diskusjon her, og det er litt mer sånn hektisk spill fremme i banen. Her fikk Assis en stroke, og Maguid var helt uenig. Han mente at han ikke kunne slå noe godt slag fra den posisjonen han hadde. Nå er det Petter Hjemtheim. Det er 7-7. God lengde dypt i banen fra sist, som Maguid ikke får vippet opp igjen. Og her da, hva sier Dodd her? Assis mener at Maguid brukte all for stor plass, men Assis slår en ball midt i banen, og det er Maguids rett til å ta den plassen han trenger. Og Assis har ikke sjans på den ballen. Ja, så tilbake der, 8-8. Ja. Det er mulig å si seg enig, når han ser det på TV i etterkant, kanskje. Jeg tror det. Litt spill for publikum, tror jeg det var. Assis igjen. Ja. Du ser han klarer, selv om han var under mye press der i forskjellige baner og rundt i banen, så klarer han på, helt på slutten der å ha så ro at han klarer å legge ball veldig tett inn til veggen, og helt umulig for Maguid å få tak i det. 30 år gamle ringreven Assis lukter på en seier her nå i Norwegian Open. Ja, får matchball her nå. Omar Abdelle Assis kan hente hjem tittelen. Da har han to matchballer. Nå er Maguid under press. Dette kan være over i løpet av sekunder. Maguid har ikke lyst til å tappe denne ballvekslingen her. Jeg synes han er et godt slag. Han er nede og henter her, Assis. Beveger seg meget bra. Oi, oi, oi. Ja, og der er seieren sikret for Omar Abdel Assis. Og det er en imponerende siste ballveksling. Og det er en skuffet Omar Abdel Maguid. Ja, jeg må si det. Det var litt overraskende. Jeg trodde Maguid skulle være den sterkeste her og kjøre veldig tempo. Men Assis, han viser fleksibilitet. Han spiller hurtig, han spiller soft og får strekk på Maguid, som er det som er viktig når du møter en sånn stor spiller. Ja, jeg synes vi så det litt det attituden i det psykologiske krigføringen som Assis dreier meg ut på her, men godt gjennomført kamp og drar dette her, ja, du sier litt overraskende i land. Ja, jeg synes det sett gjennom uken nå, så har Maguid virket veldig selvsikker og sterk. I dag blir han kjørt fra hjørne til hjørne, og da viser han at det er det der svakheten hans ligger. Han klarer ikke å dekke opp banen godt nok da.
Jeg vil på mange måter si at det kan være en det klart spillemessig ting, men en noe taktisk seier av Assis, at han spiller faktisk helt riktig i forhold til hva han må gjøre for å vinne. Ja, han så god og en ringerev rutinert. Han spilte mot franskmann i går, Serme, og gjorde stikk motsatt. Han holdt bare ball i gang og spilte nesten ikke kort. Han hadde en helt annen taktikk i går. I dag så varierer han og forstrekter han med Guido veldig mye frem i banen. Og ja, han er en genial taktiker. Han har vist han til det fulle, og vi skal se om vi får se den siste ballvekslingen her. Den var helt strålende, den. Den var spennende. Den var Si som trakk det lengste strå. Her ser vi en skuffet med Guido. Det skjønner jeg godt. Aha, han var ikke så skuffet der, for dette var før den siste ballvekslingen. Her skal vi se den, som avgjør Norwegian Open. Så de begynner bak der med å holde ball bak hjørnet fra side til side, før det eksploderer litt mer fremover. Det med Guido som begynner med en dropp, der må han løfte langs med veggen. Ser vi litt med dropp. Jeg ser vel litt safing her fra Maguid, i forhold til at han, dette er jo viktig å ikke tape, og holde spillen i gang. Jo, litt safing, for han ligger litt høyde på ball. Så han går ikke for vinner, han prøver bare å bevege motstanderen. Her jobber Assis godt. Ja. Her er diagonalt helt nede i bakste hjørnet og henter den. Og så er det krig helt fremme der. Ja, Maguid trodde ikke at Assis skulle være på den. Og der kom den lille droppen, og da var seieren sikret for Omar Abdel Aziz. Ja, og det er typisk for egyptiske spillere, den touchen de har fremme. De er der med rekken, og de pirker han bare så vidt nær veggen. Og da kan han bokføre sin, ja, etter mine papir, sin sjette PSA-titel, det godeste Aziz. Ja, vi holder det gående litt grann. Vi skal få med oss premieutdelingen, mens min utmerkede ekspertkommentator Stig Olsen, han skal ta turen ned her som en helt sentral figur i arrangørstaben. Stig Olsen premierer vinner Aziz og tapende finalist også. Det var en spennende finale. Vi vinner også 3-1 Omar Abdel Aziz, og han ga bare fra seg to game i denne turneringen. Åpnet, som jeg var inne på før kampen, med 3-0-seier mot Mølvi i første runde. Så i kvartfinalen mot tyske Schor, vant 3-1. Og så var det franskmann Serme da i semifinalen, som fikk smake det. 3-0 der, og så i denne finalen mot sin landsmann Maguid, så vinner han også 3-1. Imponerende det. Straks klart for premieseremonien. Tar ørlite grann tid. Ting skal på plass, og spillerne skal få lov til å puste ørlite grann i hvert fall. Spillere altså på et høyt nivå. Aziz ranket som nummer 46 på rankinglisten per 1. juni. Mens Maguid, nummer 29, er 17 plasser over Aziz. Men det telte ikke mye i dag. Aziz brukte all sin rutine og dro dette i land. Mange kamper bak seg. Jeg er 4 år eldre enn Maguid også, Aziz. Men Maguid, han debuterte som også var inne på i PSA-turen i 2005. Litt noen år siden det, da var han bare 17 år gammel, så han har vært med en god stund. Men vi har jo eksempler på spillere som både er 33, 34 og et oppe 35 på skyhøyt nivå internasjonalt. Selv om de fra 35 også kan gå over i veteranklassen og spille der. Som Stig også har nevnt, så er man gjerne på en slags peak da. Man er 28, 29, 30 år gammel. Men det er to svært gode spillere vi har sett. Og når vi da vet at sprang opp til verdensene Gauthier og de andre helt helt i toppen, er det er litt grann, så vet vi at det er et veldig, veldig høyt nivå på de beste spillerne. Håper dere har kost dere også med scores på TV2 Sportskanalen i dag. Vi har fått sett flotte utøvere i en sport som krever utrolig mye. Fotarbeide, koordinasjon, styrke, egentlig alt mulig.
intense ballvekslinger. Og det kan bli lange kamper også. Tenke seg holde på en time med det her. Da skjønner jeg at McGuid og de andre må bytte t-skjorte både en og to ganger. Ja, vi fortsetter å vente litt grann. Vi får hovedaktørene innpå her. Og for de som har kommet til for denne finalen her, og som ikke har fått med seg det som skjedde tidligere, så kan jeg raskt si det. Jeg startet jo med den nasjonale finalen her da, mellom norske Kim Are Killingberg, 27-åringen fra Trondheim, mot Steven London. Etter en hard batalje der, så vant Steven London den matchen. Slo Kim Are Killingberg. Og så hadde en oppvisningskamp mellom den og denne finalen her. Men nok om det. Her er det tapende finalisten Omar Abdel McGuid, som blir slått 3-1. Tar imot et fortjent applaus. Og et lite trofé også. Blir det litt penger også på den godeste McGuid. Så venter vi på vinneren av årets Norwegian Open. Landsmannen, egyptiske Omar Abdel Aziz, på vei inn på banen. Han er blid og fornøyd. Ja, takker publikum. Flott match. Stig Olsen, som dere så i bildet, tippet en mulig seier til McGuid i finalen. Det ble det ikke. Aziz tok den hjem. Ja, takker dommeren også, som han hadde noen disputter med, men jeg synes... Dommer klarte seg helt utmerket. Amir Dad, Bærum Sportsklubb. Her ser vi det. Ja, sitter de nok på flyet hjem til Egypt, muligens da. På vei sammen både Aziz og McGuid og kan gå gjennom finalen. Og på mange måter ganske jevn, men Aziz som trekker det lengste strået. Vi ser McGuid her som prater litt grann om, det er ikke så lett for meg å høre heller, men han snakker litt om opphold i Norge. Det er første gangen han er i Norge og har hatt et strålende opphold. Han koser seg skikkelig. Her blir jeg fornøyd. Ja, han sies, takker arrangøren her og sier at han sier mye av det samme som McGuid gjør. Han er veldig fornøyd. Ja, han snakker om alt fra både baner, den strålende banen han har spilt på, og hotell, og i det hele tatt hele oppholdet har vært veldig bra. Ja, jeg tror at vi begynner å runde av fra Myrens Sportsenter med Omar Abdel Aziz som vinner av Norwegian Open. Og så bare minner jeg dere på Barcelona mot Vesprem håndball, bronsefinale Champions League Final Four. Det er bare å henge med på TV2 Sportskanalen. Kim Robin Haugen takker for seg. Vi høres igjen. Programmet presenteres av Lysakerets Kors, Myrens Sportsenter, Skårsbutikken og filmselskapet Best Shot Productions.